Hei og velkommen til denne Talking Head-videoen. Den kan jo I utgangspunktet være interessant å høre på hvis det jeg snakker om spennende og hvis jeg presenterer det på en engasjerende måte. Men et veldig enkelt triks for å forsterke budskapet ditt, det å bruke bilder. Og det kan du gjøre på litt forskjellige måter. Nå har jeg plassert meg som et talking head nede I høyre hjørne. Jeg inne I PowerPoint, og på en måte så bruker jeg da PowerPointen til å vise bilder. Og så går jeg videre til neste lysbilde, som da inneholder de nye informative bildene. Og på den måten så jobber jeg meg gjennom en presentasjon og bruker bilder. Talking headet det kan enten stå fast nede I et hjørne, eller så kan det flytte seg rundt på skjermen og være tilgjengelig på forskjellige steder. En annen måte å gjøre dette på også å sette inn bildene I post-production, altså I sluttproduksjonen. Da ser du ikke bildet mens du snakker, men du vet at du legger det på etterpå. Det jeg ofte gjør da, det at jeg plasserer meg I den ene hjørnet av videoen på denne måten. Slik at dette området det da klart til å vise fram et bilde. Mye sånn som Dagsrevyen fungerte I gamle dager. Så for eksempel hvis jeg nå skal snakke til dere om at under koronaepidemien så opplevde mange tomme klasserom. Og løsningen det ble I stor grad å spille inn videoer. På denne måten bruker jeg bildene til å støtte historien min. Det enkleste det jo selvfølgelig å sette inn bilder som du har laget selv. Men hvis du ikke har det tilgjengelig, så går det an å søke etter bilder, og her finnes det flere muligheter. Utfordringen jo at noen har opphavsretten på disse bildene, og det kan ikke du bruke uten å godtgjøre opphavsrettsmannen, hvis ikke det spesielle typer lisenser for gjenbruk. Nå skal jeg gi deg et par eksempel. Her vi for eksempel ute på tjenesten unsplash.com. Den inneholder veldig mye gratis bilder for gjenbruk. Men husk på at ofte skal det siteres hvem fotografen Et annet sted som jeg også bruker en del, det Flickr. Dette delvis opphavsrettsbelagt bilder og delvis helt gratis bilder. Et annet fint sted å gå på searchcreativecommons.org. Her søker du gjennom mange databaser av forskjellige typer bilder. Og hvis jeg leter etter Carl her nå, så vil du se her borte til venstre at du får en oversikt over de forskjellige typer Creative Commons lisensene. Personlig så jeg veldig takknemlig for at min institusjon den har kjøpt opp en bildetjeneste som vi kan bruke I presentasjoner og videoer. Den heter Colorbox. Hvis jeg nå skriver inn recording video, så trykker jeg på søk, og så vil jeg få opp forskjellige bilder av folk som spiller inn video. La meg ta et utgangspunkt I dette bildet. Hvis jeg trykker på dette bildet, så kommer det opp, men da har det et vannmerke med Colorbox. Hvis jeg nå skal bruke dette I denne videoen, så trykker jeg på download, og så laster jeg ned og betaler for dette bildet gjennom institusjonen min. Og I post-production så setter jeg bare bildet inn I filmen. Dette var en kort introduksjon til hvordan du kan forsterke kommunikasjonen I filmene dine ved å bruke illustrerende bilder.